Hei Ingrid, så fint å møtes her på kaféen. Hei Martin, ja det er koselig her. Jeg har tenkt mye på hva jeg vil lære i fremtiden. Å, spennende, hva vil du lære? Jeg vil gjerne lære å spille piano en dag. Jeg synes musikk er veldig fint. Det høres morsomt ut, liker du klassisk musikk? Ja, jeg liker både klassisk og popmusikk. Jeg har bestandig ønsket å lære å male. Kanskje oljemaling eller akvarell? Så gøy. Har du malt før? Bare litt på skolen, men aldri på ordentlig kurs. Kanskje vi kan ta et kurs sammen. Ja, det hadde vært kjempegøy, Martin. Kan du spille noe instrument fra før? Nei, jeg kan bare synge litt. Jeg kunne gjerne lært å spille gitar også. Gitar er et fint instrument, det er populært også. Hva med å lære et nytt språk, Martin? Det vil jeg gjerne. Kanskje spansk eller fransk. Jeg vil lære italiensk en dag. Jeg elsker Italia. Jeg også. Pasta og pizza er så godt. Ja, og så vil jeg lære å lage ekte italiensk mat. Jeg kunne gjerne lært å lage paella også. Vi liker visst begge å oppleve nye ting. Ja, og det er aldri for sent å lære. Har du noen gang prøvd å danse salsa? Nei, men jeg har sett det på TV, det ser gøy ut. Det kunne vært morsomt å prøve sammen en dag. Enig, kanskje denne sommeren i Oslo. Ja, la oss gjøre det, vi lærer sammen. Det blir en fin utfordring for oss begge. Jeg gleder meg allerede, Martin. Hei, Erik, så fint å se deg her i parken i dag. Hei, Anna. Ja, det er nydelig vær i Oslo nå. Jeg liker å gå hit, jeg har ikke bil, vet du. Å ja, er det ikke vanskelig uten bil? Egentlig ikke, jeg synes det er ganske lett. Det går mange busser og trikker i byen. Ja, kollektivtransport her er veldig bra. Ofte sykler jeg til jobb også, det er sunt. Jeg bruker bilen min nesten hver dag. Men bensin er dyrt, og det er mye trafikk. Uten bil slipper jeg å tenke på parkering. Dessuten sparer jeg mye penger. Hvor mye sparer du egentlig? Jeg sparer både penger og tid, tror jeg. Jeg trenger ikke betale for bensin eller forsikring. Det høres smart ut. Er det vanskelig å handle? Nei, jeg pleier å handle i små butikker nært hjemme. Noen ganger bruker jeg sykkel også. Hva gjør du når du skal reise langt? Da tar jeg tog eller leiebil, det går fint. Kjører du aldri bil? Bare når jeg besøker familien min utenfor byen. Jeg forstår. Du får sikkert mer mosjon også. Ja, jeg går mye mer nå enn før. Jeg blir ofte stresset over kø og parkering. Jeg føler meg friere uten bil i byen. Natur og byliv blir nærmere på denne måten. Det gir mening. Jeg liker også å gå i marka. Vi har så mange fine parker i Oslo, ikke sant? Jo, det er sant. Kanskje jeg skal bruke bilen mindre. Prøv en uke uten bil, det kan være fint for deg. Det skal jeg vurdere. Takk for gode råd, Anna. Bare hyggelig, Erik. Skal vi gå en tur sammen nå? Hei, Olav, katten din ser så rolig ut i dag. Hei, Ingrid. Ja, Sofie liker å slappe av på sofaen. Jeg syns katter gir mye glede og ro hjemme. Det er sant. Når jeg er trist, får Sofie meg til å smile. Dyr kan virkelig hjelpe mot stress, syns jeg. Min venn har en hund, hun sier det samme. Går du ofte tur med hunden hennes?
Noen ganger, det føles bra å være ute sammen med dyr. Ja, dyr gir oss mer aktivitet og frisk luft. Hunder må jo ut hver dag. Katter er roligere, men de har også mye personlighet. Sofie liker å sitte på fanget når jeg leser. Det høres koselig ut. Føler du deg mindre ensom med henne? Absolutt. Hun er alltid her når jeg kommer hjem. Dyr bryr seg ikke om hvordan dagen din har vært. De bare gir kjærlighet uansett. Jeg tror mange folk føler det samme med kjæledyr. Min søster har kaniner. Hun sier det hjelper på humøret. Så hyggelig, jeg har lyst på et kjæledyr selv. Jeg bor i en leilighet, så jeg vet ikke hva som passer. Kanskje en liten fugl eller en hamster? Ja, det kan være en god idé. Har du alltid hatt dyr hjemme? Jeg vokste opp med hund på gården i Stavanger. Dyr var en stor del av barndommen min. Jeg tror barn lærer mye av å ha ansvar for dyr. Det gir både glede og læring. Ja, og det er alltid noen å leke med. Ønsker du deg mest en katt eller en hund, Ingrid? Kanskje en katt fordi jeg liker rolige kvelder. Det er hyggelig å ha noen å snakke med etter jobb. Kanskje du kan besøke Sofie oftere? Ja, jeg vil gjerne komme på besøk igjen snart. God morgen, Erik. Har du sovet godt? God morgen, Maria. Ja, jeg sov veldig godt. Og du? Jeg også. Denne kaffen smaker ekstra godt i dag. Ja, det gjør den. Kan jeg spørre deg noe? Selvfølgelig. Hva vil du snakke om? Jeg tenkte på jobber folk ofte overser. Mener du jobber som ikke får nok respekt? Ja, akkurat. For eksempel søppeltømmer. Sant, uten dem hadde byen vært skitten. Ikke sant? Det er en veldig viktig jobb. Hva med lærere? Mange undervurderer lærere også. Ja, lærere hjelper barn å lære å vokse. Bestemoren min var lærer i Bergen. Det er imponerende. Hun må ha vært tålmodig. Hun elsket å hjelpe barna i klassen. Vet du, jeg syns også sykepleiere er undervurdert. Helt enig. Sykepleiere arbeider lange dager. Min søster jobber på et sykehjem i Oslo. Og det må være krevende, men viktig arbeid. Hun sier hun føler seg stolt over å hjelpe andre. Folk merker ofte ikke arbeidet bak kulissene. Veldig sant. Hva med butikkansatte? Ja, de må alltid være hyggelige, selv på dårlige dager. Jeg prøver alltid å takke dem når jeg handler. Det er hyggelig gjort. Små ting betyr mye. Synes du det er flere jobber vi glemmer? Renholdere på skoler er også viktige. Det er sant. Skolen hadde vært rotete uten dem. Jeg beundrer folk som hjelper andre hver dag. Enig. Alle jobber er ikke synlige, men veldig nødvendig. Vi burde kanskje snakke mer om dette med venner. Ja, la oss gjøre det. Skal vi fylle på mer kaffe? Hei Per, hyggelig at du kunne komme etter skolen i dag. Hei Anna, takk for at jeg fikk komme. Hvordan går det med Emil? Emil har det bra. Han er alltid glad og positiv i klassen. Det er godt å høre. Han liker skolen veldig godt. Vi har snakket litt om karakterer i det siste. Ja, jeg har sett det. Han er litt bekymret for matte. Karakterer er viktige, men ikke alt. Det finnes andre verdier. Hva mener du? Kan du gi et eksempel? For eksempel, Emil er hjelpsom med de andre barna.
Han sier hei til alle hver morgen og deler gjerne blyanter. Det er jeg veldig stolt av. Vi prøver å lære ham det hjemme. Han viser mye ansvar, spesielt når vi har gruppearbeid. Så flott. Jeg synes samarbeid er viktig. Ja, å kunne samarbeide er faktisk en viktig livsferdighet. Får han lett venner på skolen? Ja, Emil har mange venner og prøver å inkludere alle. Han snakker mye om vennene sine hjemme også. Han har også blitt flinkere til å lytte til andre. Vi har øvd på det, for han var litt utålmodig før. Det merkes, han rekker alltid opp hånden nå. Ikke alle barn er like åpne for å vente på tur. Takk for at du sier ifra om slike ting. Jeg ser stor utvikling i Emils sosiale ferdigheter. Tenker du det er viktigere enn gode karakterer? De er like viktige, syns jeg. De hjelper hverandre. Ja, jeg forstår. Både fag og personlighet teller. Akkurat. For eksempel, å vise omsorg gir trygghet. Det gir mening. Jeg vil støtte Emil i begge deler. Vi jobber sammen for at barna skal vokse på flere måter. Takk for samtalen. Det var fint å høre dine tanker. Takk for at du kom, Per. Det betyr mye for Emil også. Ha en fin ettermiddag, Anna. Ha det bra, Per. Vi ses snart igjen. Så fint å gå i parken i dag, Erik. Ja, Anne, det er rolig her. Jeg liker å gå tur. Tenker du noen gang på hva som gjør et liv vellykket? Ja, jeg gjør det. For meg handler det om å være lykkelig. Å være lykkelig er viktig. Familie betyr mye for meg. Jeg liker å tilbringe tid med barna og mannen min. Familie er viktig for meg også. Foreldrene mine bor i Bergen. Jeg besøker dem ofte. Det gjør meg glad. Venner betyr også mye. Gode venner gir støtte og glede. Sant. Jeg har mange gode venner fra skolen. Jobb er også viktig. En meningsfull jobb gir glede. Hva jobber du med, Anne? Jeg er lærer på en barneskole her i byen. Så flott. Liker du å undervise barn? Ja, veldig. Barna er snille og nysgjerrige. Jeg jobber som ingeniør. Jeg liker å løse problemer. Å lære nye ting er også bra for et vellykket liv. Enig. Jeg tar ofte kurs på fritiden. Sunnhet er viktig også. Går du tur ofte? Ja, jeg går tur hver dag. Det gir meg energi. Jeg liker å gå i fjellet om sommeren. Det gir ro. Jeg drømmer om å gå tur i Lofoten en dag. Det er vakkert der. Naturen gir oss mye. Ja, Norge har mange fine steder å oppleve. Hva med penger er det viktig for å lykkes? Penger hjelper, men er ikke alt. Glede er viktigst. Jeg er enig. Å ha nok er bra, men venner og familie er viktigst. Drømmer du om å reise mer? Ja, jeg vil gjerne besøke Italia en dag. Det høres spennende ut. Jeg vil se fjordene våre. Vi har mange fine drømmer. Det gjør livet rikt. Ja, og i dag er det ekstra fint å snakke sammen i parken. Hei Ola, hvordan går det med jobben din i dag? Hei Anna, det går bra. Jeg liker å jobbe hjemmefra. Er det fint å være selvstendig næringsdrivende? Ja, det er mange fordeler. Jeg styrer min egen tid. Det høres deilig ut å bestemme selv. Ja, jeg kan jobbe når jeg vil, og ta pauser ofte. Har du fleksible arbeidstider hver dag? Ofte. Jeg planlegger dagen etter mitt behov.
Men det ikke vanskelig å jobbe alene? Jo, noen ganger blir det litt ensomt. Jeg liker å ha kollegaer rundt meg på kontoret. Det savner jeg noen ganger, det sosiale. Hva gjør du når du trenger hjelp med noe? Da må jeg ofte finne løsningen selv. Det må være utfordrende av og til. Ja, men jeg lærer mye av det. Det vanskelig å skaffe kunder? Ja, spesielt i starten var det det. Hvordan finner du nye oppdrag nå? Ofte via nettverk og anbefalinger. Det bra, du ser ut til å trives. Jeg gjør det, jeg liker friheten mest. Hva det beste med å være selvstendig? Jeg bestemmer over min egen arbeidsdag. Jeg kan også jobbe hvor jeg vil. Kan du jobbe fra hytta i fjellet også? Ja, så lenge jeg har internett. Det ville jeg også likt. Men økonomien trygg og stabil? Noen ganger det litt usikkert. Men jeg lærer å spare og planlegge bedre. Det flott. Kanskje jeg prøver en dag selv. Bare spør meg om råd hvis du trenger, Anna. Hei Per, jeg synes det vanskelig å lage budsjett. Hei, Anna. Jeg forstår deg. Det ikke enkelt for meg heller. Jeg vet aldri hvor mye penger jeg bruker hver måned. Jeg har det på samme måte. Kvitteringene hjelper meg litt. Ja, men det blir så mange kvitteringer overalt. Har du prøvd å samle dem i en mappe? Nei, det har jeg ikke. Kanskje jeg burde begynne med det. En mappe gjør det lettere å holde oversikt. Jeg bruker ofte litt for mye penger på mat. Når jeg handler i butikken, kjøper jeg alltid ekstra. Jeg gjør også det, spesielt når jeg sulten. Noen ganger lager jeg en handleliste. Det hjelper litt. Det må jeg prøve. Jeg lager sjelden handleliste. Jeg skriver opp alt hjemme før jeg drar til butikken. Hva med andre utgifter, som strøm og husleie? Jeg betaler strøm og husleie først, alltid. Smart. Da vet du hvor mye penger du har igjen. Ja, men noen ganger glemmer jeg abonnementene mine. Å ja, jeg også. Jeg har Netflix og treningssenter. Jeg har Spotify og et avisabonnement. Det blir mange små beløp hver måned. Du kan skrive alt inn i et Excel-ark. Excel, jeg bruker bare penn og papir foreløpig. Det helt greit. Det viktigste å få oversikten. Mamma brukte alltid konvolutter med penger til hver utgift. Det en gammel metode, men den fungerer fortsatt godt. Ja, kanskje jeg skal prøve det en måned? Vi kan lage et budsjett sammen hvis du vil det. Tusen takk, Per. Det hadde vært veldig fint. Bare hyggelig, Anna. Vi kan begynne med matbudsjett i dag. God idé. Vi kan se på kvitteringene sammen nå. Ja, kanskje vi kan spare litt penger denne måneden. Gratulerer med din første lønn, Ingrid. Hvordan føles det? Takk, pappa. Det føles veldig bra og litt rart. Hva har du lyst til å bruke pengene på? Jeg tenker å spare litt og kjøpe nye sko. Det lurt å spare. Har du en sparekonto? Ja, jeg åpnet en konto i DNB forrige måned. Smart. Hvor mye vil du sette inn hver måned, tror du? Kanskje 500 kroner til å begynne med. Det en god start. Tenker du på noe annet også? Ja, jeg vil kjøpe gave til mamma også. Så snilt av deg, hun blir sikkert glad. Ja, jeg håper det. Syns du jeg bør lage et budsjett? Ja, det hjelper å ha oversikt over utgiftene. Har du noen tips til hva jeg bør bruke mindre på?
Unngå å bruke for mye på småting som kaffe og snacks. Ja, jeg kjøpte mye kaffe forrige uke. Det blir dyrt. Det er lett å glemme. Litt planlegging hjelper. Hva gjorde du med din første lønn, pappa? Jeg kjøpte en bok og sparte resten til sykkeltur. Det høres hyggelig ut. Kanskje jeg sparer til en reise. Det er en fin idé. Vil du besøke Oslo eller Bergen? Jeg har lyst til å dra til Bergen med vennene mine. Da kan du planlegge og sette av litt hver måned. Ja, det motiverer meg til å spare mer. Har du lært noe om skatt og lønn på jobben? Ja, sjefen min forklarte lønnsslippen til meg. Jeg ble overrasket over hvor mye som er skatt. Det er vanlig, men skatten betaler for skolen og helse. Det er sant. Jeg forstår det bedre nå. Jeg er stolt av deg. Du gjør gode valg, Ingrid. Takk, pappa. Det hjelper å snakke med deg om dette. Bare hyggelig. Husk at jeg alltid er her for deg. Hei, Anne. Hyggelig å se deg i dag. Hei, Per. Jeg er glad for å være her i hallen. Føler du deg klar for trening? Ja, jeg trenger virkelig å bevege meg litt. Det er bra. Kroppen liker aktivitet, spesielt etter førtid. Hvorfor er det ekstra viktig når man blir eldre? Etter førtid blir musklene svakere uten trening. Og er det derfor jeg føler meg stivere? Ja, og styrketrening hjelper mot stivhet. Hva slags øvelser anbefaler du? Gode øvelser er lett jogging, sykling eller yoga. Yoga? Jeg har aldri prøvd, men det høres gøy ut. Yoga er flott for balanse og fleksibilitet. Balansen blir ofte dårligere med årene. Jeg merker at jeg snubler lettere enn før. Det er helt normalt. Litt trening kan hjelpe. Er det farlig å begynne å trene i voksen alder? Nei, det er trygt hvis du starter forsiktig. Hvor ofte bør jeg trene i uken, syns du? 3 ganger i uka er nok for en god start. Hva med å gå turer sammen med venner? Det er kjempefint. Sosial aktivitet gir motivasjon. Jeg liker å gå tur i marka utenfor Oslo. Perfekt. Frisk luft er også viktig for helsen. Får jeg mer energi av å trene? Ja, du vil føle deg mer opplagt i hverdagen. Jeg håper det hjelper meg å sove bedre også. Trening gir ofte bedre søvn om natten. Takk for tipsene, Per. Nå føler jeg meg inspirert. Bare hyggelig, Anne. Vi tar det rolig i dag. Det passer fint for meg. Jeg gleder meg til å starte. Supert. Vi tar først noen lette øvelser sammen. Da setter vi i gang.